alle ønsker vel å lade akkurat som Tesla gjør det, at du bare kan ta ladekontakten og putte den rett inn I laderen på bilen og ikke tenke på hverken brikke, Vips, app eller kortterminaler når den tid kommer. Mer har faktisk kommet med en liten løsning, eller det litt feil å si at de har kommet ennå, men kundene av appen har nå muligheten til å teste noe som heter AutoCharge. Den virker ikke på Volkswagen, Audi, Skoda og Cupra forløpig, men den funker på en del andre biler også. Det du må gjøre å registrere bilen din I appen deres. Det går over 7 steg her, og nå skal jeg prøve den for første gang. Det første som står at du skal kjøre til en merstasjon med CCS-kontakt, så det gjelder ikke biler med Shademo også da. Også når jeg der, så kan jeg trykke på knappen I'm at an AutoCharge station. Da skal jeg velge en lader. Den fant ut hvor jeg var. Da har jeg valgt den laderen. Kontakten koblet fra. Koblet til CCS-kontakten og trygg på knappen nedenfor. Da driver den og kobler til bilen her. Vi ser hvordan det går. Det blir veldig spennende. AutoCharge-kobling fullført. Bare for å sjekke om AutoCharge fungerer. Ja, jeg har koblet fra kabelen. Da stoppet faktisk ladingen på bilen. Da skal vi prøve. Ja, jeg har koblet fra. Gjør alt klart. Dette da steg 6 av 7. Koblet til kabelen og vent til kjøretøyet begynner å lade. Her står at den starter ladeprosess. Der begynner den faktisk å lade. Så da trykker jeg ladingen har startet. Det det. AutoCharge aktivering fullført står det her da. AutoCharge har blitt lagt I kjøretøyet. Og da kan man faktisk legge til 25 biler. Det kan man legge på sitt abonnement her. Da vi ute og kjører og skal prøve AutoCharge da, etter vi har lagt inn. Legger vi en lading her, skal vi se om vi finner en mer, og det gjør vi der. Det som litt kult at han gir oss de samme fordelene som Tesla-laderen, altså forvarming. Det blir spennende. Vi ser da. I sted så slo vi den jo av inne I bilen. Skal vi se om det går an å bare stoppe den her. Det gjorde den. Sånn skal ladeopplevelsen være.